Så hvordan har politiet det når det er bakgårdsfestival? Politiet har det kjempebra når det er bakgårdsfestival. Dette er jo en festival vi er kjent med over flere år, bortsett fra at de har flyttet den opp til utover kinoen for andre året nå. Så vi gleder oss på like mye som resten av Harstads befolkning og de i regionen som skal på det. Ja, hva som kan skje under en sånn her type festival? Det er jo forskjellige ting. Det er jo en del kanskje uønska hendelser som vi ikke vil ha, men jeg tror det er tatt høyde for at det er mye vakthold og vietsteder for å forebygge det. Og jeg tror at det vil hjelpe på at folk er i godt humør og ingen problemer. Er det noen av artistene du kunne tenkt deg å se? Jeg skal i dag, jeg skal se September Wine. Ja, hvor mange politi er det rundt omkring, holdt jeg på å si, når det er bakgården? Det vil jeg ikke kommentere. Neida, vi er nok folk på. Jeg synes det er et veldig godt tiltak som egentlig setter Harstad på kart, og som er positivt for hele regionen. Selv der det kommer ifra, så snakker de om bakgården i Harstad som et veldig positivt og musikalsk innslag i hverdagen. Det er bra. Kjempebra arrangement. Skaper litt liv i Harstad. Veldig positivt til det. Mm. Er det noen av bandene eller artistene du kunne tenkt deg å se? Jeg skal ikke på bakgården, så jeg vet ikke alle som er der. Beklager. Akkurat. Nei. Ja, hva du gjør når det er bakgården? Nei, den gangen her så reiser vi bort. Dessverre. Ja, liker politiet når det skjer litt action i byen. Vi synes det er kjempebra når det er litt liv i Harstad, og så lenge det ikke blir noe slåssing, og så lenge alle har det bra, så er det helt supert at det skjer noe.